Hei alle sammen. Mitt navn er Maria, og jeg går i Storsalen menighet. I dag så har jeg lyst til å dele med dere et av mine favorittbibelvers. Og det står i Sefania 3,17. Herren din Gud er hos deg. En helt som har makt til å frelse. Han gleder seg og fryder seg over deg. Og gir deg på ny sin kjærlighet. Dette bibelverset har jeg med meg fra min egen konfirmanttid. Og vi har brukt det mye hjemme i konfirmantarbeidet. Og jeg vet ikke om dere, men jeg er avhengig av noen knagger for at jeg skal huske ting. Det er ikke alltid hukommelsen min strekker til. Så dette verset her så har jeg lært med bevegelser. Og dere kan få lov til å gjøre bevegelsene sammen med meg i dag. Så kanskje du også lærer dette verset. Det går sånn. Herren, din Gud, er hos deg. En helt som har makt til å frelse. Frelse på tegnspråk er sånn vi tar av lenkene rundt halsen. At Jesus har satt oss fri. Han gleder seg. Og han fryder seg over deg. Og han gir deg på ny sin kjærlighet. Da gjør vi det sammen en gang. Herren din Gud er hos deg. En helt som har makt til å frelse. Han gleder seg, og han fryder seg over deg. Han gir deg på ny sin kjærlighet. Jeg synes dette verset her er veldig fint, for det sier noe om at Gud, han er alltid hos meg, uansett hvordan jeg føler det. Mine følelser kan svinge opp og ned, men Gud, han er alltid der. Han er nær. Og han er en som har makt til å frelse. Det er ingen over, det er ingen ved siden av Gud. Han er den eneste som kan frelse og kan sette oss fri. Og i tillegg så, når han tenker på meg, så tenker han på meg med et smil om munnen. Han gleder seg og fryder seg over meg. Han gleder seg og fryder seg over deg. Det er fint å tenke på at vi har en Gud som bryr seg om oss. La oss be den bønnen som Jesus lærte oss. Vår far i himmelen. La navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden, slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makten og æren i all evighet. Amen. Og til slutt, ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gir deg fred. Amen.